tid for en ny video. Og denne gangen så bestemte jeg meg for å lage en antrekksvideo, som jeg håper faller i smak. Og nå er det jo vår, og det er så sinnssykt deilig. Jeg tuller ikke, det er så deilig. Så antrekkene i videoen er jo selvfølgelig da litt inspirert fra vår, at det endelig er varmere i været, og man kan gå ut uten å fryse i hjel. Det er ganske greit. Men da er det vel egentlig bare å sette i gang. Og hvis det er noe du lurer på hvor er ifra, så er det bare å legge igjen en kommentar under her. Og abonner også gjerne på kanalen min, der jeg har blitt veldig glad. Hvis du har noen ønsker til noen videoer vil jeg skal lage, så er det også bare å legge en kommentar, og så svarer jeg så fort jeg kan. Ha det bra! Filmer du? Ja. Det her er faen meg i et nøtteskall.